Så da tok hun leggene. Da tok jeg og skrev noe litt interessant opp her. Før jeg begynner å snakke om det, så skal jeg ja, i hvert fall pusse tennene, spise, så får jeg på trening, og så kommer jeg tilbake, og så begynner jeg å snakke om det. Kommer du til å huske denne dagen om 10 år? Ja, det kan være. Det er som den varmeste dagen på 10 år. Nå er jeg ferdig på treninga. Jeg hører på en podcast som heter TV Gary V, The Audio Experience. Det er en sånn podcast om sånn bedrift og virksomheter og det, og markedsføring. Så det er jeg veldig interessert i. Og på vei til treninga så fikk jeg avtalt at jeg skulle hente en drone 9:30. Og så, mens før alt det, så har jeg lyst på noe godt. Ikke det sant, pappa? Nei, litt tydelig. Bente, synes ikke du det er litt rart at det har gått 8 måneder? Av 2021. Eller 2020. Nei, ok. Jeg husker 2010 som om det var i går. Det første hele årstallet i livet mitt. Jeg husker nyttårsaften jævla godt. Og det samme 2020. Jeg husker vi tok og kjørte rundt med bilen og tok og så på rakettene og sånn. At vi har gått ifra 2020 til at 2020 er nå over halvveis ferdig, det er helt utrolig. Og sånn, alt har gått sånn her. Det var en person som tok og spurte meg for ikke så lenge siden. Jeg hadde ikke sett den på en stund. Ja, hva er det du har gjort i sommerferien? Tok han og spurte meg, og jeg har bare vært sånn, tenkt gjennom hele sommerferien. Shit, jeg gjør noe hele tiden nå. Det er den travelste sommerferien noen gang. Og det er på grunn av at jeg utvikler meg litt jobbmessig og så spesielt sosialt sett. Sånn, den koronaperioden har vært den mest sosiale perioden min på en god stund. Og det er, ja, ja. Men sånn, jeg husker ikke sånn øyeblikk og alt det, så derfor har jeg min telefon nå, for jeg kan gå igjennom. Lena, har du lyst til å si hei til dere som så på? Hei. Ja. Var det gøy, Lena? Ja. Mhm. Ja, ok. Så jeg vet ikke om jeg har filmet eller tatt masse bilder i år, men sånn, jeg skal i hvert fall gå igjennom kamerarullen min, bare for se hva som faktisk har skjedd. Ja. Men shit, det her husker jeg veldig bra nå som jeg ser på videoen. Ja. Jeg skal bare prøve å zoome litt ut. Ok, det er ikke 2020 da, men sånn. Så ikke jeg kul ut her. Ja. Ok, så her er et par informative klipp. Den får jeg slette. Ja, her hadde vi besøkt Vadsø. Så det var jo i februar da vinteren i Vennesla var over, og vi hadde egentlig ikke hatt noe vinter, og da besøkte vi Vadsø, da så jeg det her, og jeg var sånn, oh shit, det var jævla fint. Jeg husker veldig godt at jeg tok og hørt på musikk gjennom hele sin. Ja, så jeg tror det her klippet er da vi tok og for fra Kirkenes flyplass til Vadsø da med buss. Og er du ikke sett noe sånn her på, ja, så langt jeg kan huske egentlig.
jeg syns det var helt fantastisk med var det soloppgang eller solnedgang som var, ja, solnedgang, ja. Klokka var tre. Det var, ja, jeg husker at jeg tok og hørte på ordentlig sånn, jeg hørte på Kevin Boyne og sånn joikesanger. Og sånne samiske sanger der var her, og det er jo, det finnes jo ikke en bedre plass enn å, enn Finnmark å høre på sånn sang da. Jeg er litt med teite lillesøstra min og pappa. Unnskyld, Bente. Ja. Du er teit. Takk. Så grunnen til at vi for til Vadsø akkurat der og da, var jo fordi det var jo da mamma begynte å bli litt sykere. Det var den siste gangen vi tok og besøkte mamma. Så det var, det skjedde veldig tidlig på året. Da lånte vi jo bilen til, ja, fikk lånen av kompisen sin, så da tok vi og kjørte rundt i Tana. Og, men en ting jeg husker veldig godt med Tana er jo at vi tok jo, selv om det er bare sånn en time fra Vadsø til Tana, så er det 10 grader forskjell. 10 grader kaldere i Tana, på grunn av det er noe med fjellene og den innlandsklima eller noe sånt der. Eller var det utlandsk klima? Ja, noe sånt der, ja. Og det, jeg husker vi skulle inn på butikken, og så med en gang vi gikk ut av bilen, da så pappa noen kjent folk, så da begynte de å snakke. Er du bare t-skjorta på meg da? Og var det shorts eller vanlig bukse sikkert? Jeg håper det var vanlig bukse. Og så var jeg sånn ett minutt med å stå ute i minus 20 grader. Det var fett ille. Jeg hadde ikke opplevd noe så ille på en stund. Det var ikke så ille da. Men sånn, jeg tror jeg sto ute i 3 minutter i minus 20 grader. Med nesten ikke noe klær på. Og det var, det var en sånn, det tror jeg er med sånne minner. Man husker følelsene. Man husker kanskje ikke øyeblikket mest. Det er bare følelsene man husker. Og drifting på is. Satt da jeg tatt og filmet, men sånn da filmet jeg tydeligvis ikke på telefon. Så fy faen, fuck meg i ræva. Scheisse, altså. Du finner ikke noe sånn her fint i sør. Sånn, satan, se på det der. Nei, det finner man ikke i sør. Ok, pulsen min er meget fuckende også. Etter en halv liter kaffe. Hadde en tidsfrist som jeg måtte nå. Skulle til Stavanger dagen etter med tog. Og hadde litt tid. Jeg måtte bli ferdig med denne filmen. Og så var jeg bare sånn hustle mode. Jeg visste at jeg hadde tæl. Jeg måtte bare tæle på. Ja, og da jeg holdt jo på å dø, jeg døde, og så døde, kom jeg i liv igjen, og så døde jeg igjen, og så var ikke pulsen der, og så var jeg bare sånn, shit, jeg holder på å dø. Så da var jeg sånn, shit, jeg må holde meg oppe hele natt, og siden, jeg kan dø. En liter, drikk ikke kaffe til vanligvis, og så plutselig en halv liter kaffe. Og da skulle vi fært til Danmark. Vi fort til Danmark på skoletur. Ok, jeg kan ikke sangen på den her. Jeg kunne ikke sangen på den tiden i hvert fall. Ja, jeg hørte ikke så mye på russesanger og det. Vi for jo til Danmark med medieklassen bare for å filme her. Bare for å filme noe surfing og det. Og her er nå Tobias da, som filmer med droner. Det er han som skal hente droner senere i dag. Var det gøy? Ja. Yes. Selvfølgelig er det gøy, du med en drone. Og så skremme deg, hva? Du skvatter. Ja, så vi gikk litt rundt i Løkken sentrum. En sånn ferieplass i Nordjylland i Danmark.
Hello, it's me, motherfuckers. Vi skvatt ikke, men sånn, ja. Gabriel på slutten der kom i hvert fall med en god distra, eller ja, ikke peiling hva han sa. Ja, en skjermbilde av Vennesla til Stavanger. Billetten, og så Bryne til Vennesla. Ja, jeg besøkte mye Stavanger og Bergen i mars måned. Jeg tror jeg var der 4 ganger på en måned med tog. Ja, der er nå. Nei, der er nå Malin, og der er nå. Paula, hun tok telefonen min og laget sånn her shit av klasserommet. Se på den skatekaren der. Han heter Marco. Henger du med? Den er Paula. Ja. Og så er hun... Hun slutter i år. Åh. Morde, eller Morte, eller hva faen jeg kaller navnet hennes. De har tatt mitt navn og hennes navn, så bare blander dem sammen, ja. Bilder noen innstillinger. Ja, her. Her skulle vi feil fotografere en brud, eller sånn. Lære oss med brudefotografering og det. Det var veldig lærerikt og gøy. Fikk noen episke resultater. Ja, fly nå altså. Er det på grunn av korona? Ja. Shit, jeg har jo sagt til alle at jeg har korona liksom. Ja, ja, shit, jeg var sånn veldig sånn usikker om jeg skulle fære på skolen. Siden jeg trodde aldri, eller sånn, jeg var jo litt syk og det. Litt småforskjøl da. Så legen sa bare at jeg skulle gå på skolen. Og her fotograferte vi, shit, ja. Den sletter jeg, ja. Da-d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 a-
Er det fint med fri i morgen? Ja, det er greit. Ja, det er veldig nice det, altså. Ja! Fett nice det. Fett nice det, altså. Det var korona-tinget, sånn. Jo, at vi ikke kunne være på skolen lenger. Det var helt forferdelig. Jeg savnet skolen. Bildet fra Vadsø, ja. Bildet fra Vadsø. Det er så mange YouTube-prosjekter jeg prøvde å filme som jeg bare mislykket på. Jeg kan ikke joike. Ja, så kameraet ble alt for varmt, så jeg tok og skrudde seg av etter jeg tok og tullsnakka i et kvarter. Eller 20 minutter, eller en halvtime, eller hvor lenge jeg tok og tullsnakka. Og ja, så klokka begynner å nærme seg 9:30 nå. Så skal bare, og for alle dere som er over Trøndelag-området, se det blir mørkt her klokka 10. Eller 11. Ja, i august. Sola går faktisk ned. Alle i Vadsø er bare sånn. Går sola ned? Det her kaller vi en solnedgang. Jævla fint ting. Å faen, den var fin i dag. Ja, se på det her. Ha det! Kommer den av alle dager jeg ikke velte å filme en timelapse, så det er den fineste solnedgangen, ja. Sånn er bare livet litt. Det er skjebnen. Så han er hjemme om 3 minutter, og det tar sånn cirka 7 minutter for meg å gå til der hvor han bor. Og ja. Det er litt sånn, jeg er veldig usikker på om jeg skal ta og laste opp denne vloggen sin. Hele hovedpunktet var jo at jeg skulle gå gjennom kamerarullen og ta og snakke om minnen og alt det. Og så på en eller annen måte ta og knytte det opp til noe at som tida flyr eller noe sånn der, ja, noe sånn klisjéaktig, ja, men sånn, ja, kamera slutta jo å filme der, og
Ok, så jeg fant på noe litt bedre enn en klisjé, og det er du kommer til å dø en dag. Og med det så ikke ta det som en negativ ting. Du kommer til å dø en dag, og det er ikke noe du kan forandre med det. Så nå sånn du får litt tid til å filosofere, eller sånn, litt tid til å tenke på det, at du kommer til å dø en dag, så prøv å leve livet ditt fullt ut, og skap de beste øyeblikkene. Lær deg å balansere og leve i nuet, og ta og leve langsiktig, eller tenke langsiktig. Og husk, denne lille dubbedinsen her, kan ta og lagre minnene dine. Så prøv å ta det til nytte. Ikke ta alt for mange bilder. Kun ta bilder av de tingene du har lyst til å ha. Gå gjennom bildene en gang i året, ifra året, og bare se om det er nødvendig å ha akkurat det minnet. Ja, å ha det minnet, ta opp lagringsplass på telefonen din. Eller om du klarer deg fint uten det. Så ja, det var det. Noe som ikke er helt klisjéen nå. Du kommer til å dø. Ta bruk av det. Tenk positivt. Det er fint. Ok, ja, takk. Ha det. Hun sa oss nå. Hun sa oss nå. Hun sa oss nå. Det går aldri hjem til å steke alt. Hei, jo! Hei, jo!